ned i djupet. Opp langs kysten og ut i Storhavet. Havpodden, en HI-podcast. Den er liten, den er rosa, og for mange så er det selve smaken av sommer. Men har du noensinne tenkt over hva slags dyr reka egentlig er? Hvor hun bor, hva hun et, og hvordan hun lever livet? En reke er et leddyr, og leddyr det er de artene det finnes flest av på jorden. 80% av alle artene på jorden er leddyr. Det er en rekke som heter i taksonomien. Og det er stort sett insekter, som det høyeviser, edderkoppdyr, og så har du krepsdyr. Og reken det er et krepsdyr. Da sier Gullborg Søvik, hun er havforsker og rekeekspert. Så har du mange forskjellige typer krepsdyr. Og det er noen som heter tifotkreps. Og de har da 5 par bein, så da blir det 10 føtter. Og der har vi alle disse her kjente kommersielle dyrene som vi liker å spise. Taskekrabbe, hummer, sjøkreps og da reker. Og rekene, det blir da en undergruppe av disse tifotkrepsene. Og de svømmer. Det er svømmende tifotkreps. Sånn som hummeren kan ikke svømme, men det kan rekene. Så de er da svømmeføtter i tillegg til gangbeina. Og så har de ofte en sånn rekeknekk. Det er en sånn karakteristisk knekk på bakkroppen. Og så bærer de eggene på disse svømmeføttene. Og det gjør jo egentlig de store krepsdyrene også, selv om ikke de kan svømme med svømmeføttene. Og det finnes masse reker i havet. Vi snakker alltid om, når folk snakker om reke i Norge, så det er den vi spiser. Men på verdensbasis så finnes det rundt 2800 arter. Og i Norge så har vi rundt 35 arter. Og så snakker vi da om reke, men den heter egentlig dypvannsreke. Så det er bare en av alle disse som vi har langs med norske kysten. Og det er bare en av de vi eter da? En av 35? En av 35 som vi spiser. Men så har den dypvannsreken som heter, har mange, eller en del nære slektinger i Norge. Og så av og til hvis man ser nøye etter disse fangstene, så kan man finne noen av de andre også. De smaker jo sikkert akkurat det samme, eller kanskje bedre. Men det er ikke så mange av de. Men i dag så skal det handle mest om den reko vi kjenner best alle sammen, fredagsfavoritten, dypvannsreko. Hun får som regel en god start på livet. Disse dypvannsrekene, og det gjelder egentlig alle krepsdyrene, de passer godt på ungene sine i motsetning til fisken. Fisken slipper jo bare egg og sperm ut i vannmassene, og så skjer befruktningen der, og så må de flyte og håpe de overlever. Men rekene, de passer på ungene sine, helt til de klekker i hvert fall. Så rekemoren bærer eggene på svømmeføttene sine til de klekker. Og da har jo de litt færre egg, men de passer jo da bedre på dem når de er helt små. Og så klekker eggene, og da må de klare seg selv. Og da kommer det ut en liten larve, som vi kaller det. Og den flyter opp, og så flyter den på i den øverste delen av vannmassene. Og driver fritt med havstrømmene. Så det er sånn de sprer seg da, stort sett. De kan spre seg over store områder. Og dypvannsreken er pelagisk, som vi sier. Kanskje 2-3 måneder, litt avhengig av hvor varmt det er i vannet. Og så etter en stund altså går han gjennom flere skallskifter. Så sånne rekene, alle skalldyr, de kan ikke vokse sånn som vi vokser. Vi vokser bittelitt, vi merker ikke at vi vokser. Rekene, de vokser sånn i rykk og napp. Så de skifter skall, og så plutselig har de da blitt en størrelse større. Så de går gjennom 5 larvestadier, så det blir i hvert fall 5 skallskifter mens de driver og flyter opp i vannmassene. Og så det siste skallskiftet, så begynner de å, da sier vi at de går og setter seg på bunn. Men samtidig, de er jo ikke, vi sier det er bunndyr, men de rekene de kan svømme, så de går sånn opp og ned i vannmassene hele livet. Skallskiftet er ikke de eneste overgangene i et rekeliv. De bytter nemlig også kjønn gjennom livet, og de begynner som gutter. Og så parer de seg, en liten hann og en stor hund. Og så vokser de videre, så skifter de kjønn til hund. Så neste gang de parer seg, så er stort sett alle, noen kan jo drøye det være hann en gang til, men stort sett alle da blitt hunder. Og så reproduserer disse hunder. Og da begynner de først eggene. Altså, alle sånne dyr i havet snakker ofte om rogn da, i stedet for egg. Så rognen sitter først i hodet
på reken. Det kan se sånne store reker, så har de en sånn mørk klump i hodet. Det er da hoderogn. Og når de parer seg, så går den rognen, eller eggene, gjennom egglederet, ut mellom beina på dem, og der er han, parringen betyr at han fester en sånn spermpakke mellom beina på dem, og så blir eggene befruktet, og så limer hun dem fast til svømmeføttene sine. Og så bærer hun dem hele vinteren, så om vinteren, hvis du kjøper reker i butikken, så ser du at de har masse egg mellom beina. Og der sitter de hele vinteren og passer godt på dem. Og så om våren, når det da blir varmere og fint i været, og det er plankton i havet, så klekker eggene. Og da kommer en ny generasjon småreker til verden. Men hvor langt liv disse nye smårekene har foran seg, da er avhengig av hvor det begynner. For nordlendingene i Barentshavet, de lever lenger enn søringene. I Skagerrak så ligger temperaturen mellom 6, 8, 9 grader kanskje, oppe i Barentshavet 2, 3, 4 grader, og andre steder ned mot 0, og da går alt mye langsommere. Og da lever de lengre. Da kan det ta 5 år kanskje før de reproduserer som første gang, så han. Så da går alt langsomt. Rekene lever altså lengre i nord, og dermed svinger også bestanden mindre i størrelse fra år til år. Generelt så er det en robust bestand vi har nordpå. I sør er ståa derimot langt verre. Forskerne har kunnskap om rekefangstene helt tilbake til tidlig 1900-tall. Denne kunnskapen bruker de inn i en avansert modell som viser hvordan bestanden har utviklet seg over vel 100 år. Og da ser man jo at bestanden ligger på et veldig lavt nivå i forhold til historisk sett. Men bestanden ligger jo også på et lavt nivå i forhold til hvordan det var på 80-tallet, 90-tallet, begynnelsen av 2000-tallet. Og det er jo fordi rekrutteringen da har vært dårlig siden 2006-2007, så har det egentlig falt ganske sånn markant ned på et nytt nivå med lave årsklasser. Og hvorfor det er sånn, det er ikke så godt, altså, det er ikke godt å si hvorfor, om det igjen, er det noen som spiser de, er det ikke mat i havet når de klekker og de må finne mat? Men så skjer det av og til, så går det bra innimellom. Så 2013-årsklassen var en veldig god årsklasse, og nå i år, på tokt i år, det vil si de som da var babyer i fjor, og som nå vi så som ett år gamle reker på toktet, de er det mange av. Så det svinger? Det svinger. Alt håp er ikke ute. Håp er ikke ute, men i Nordsjøen og på Vestlandet er reker nesten vekke. Det er mer på Sør- og Østlandet, og ekspertene vet ikke helt hvorfor. Kanskje er det slik at når du har en stor bestand som blir mye mindre, at den trekker seg sammen. Jeg vet altså ikke nøyaktig hvorfor det er så mye færre reker i vest. Men det forskerne vet er at reker spiller en rolle i økosystemene fra sør til nord. I og med at det er en av de rekene langs med norskekysten som det finnes flest av, så er jo det da helt klart en viktig matkilde for mange, mange langs med kysten. Bunnfisk, kanskje pelagisk fisk, sel. Og så har du også, i og med at de har denne transporten fra, altså de går opp i vannmassene og spiser, og så går de ned igjen. Så transporterer de næringsstoffer fra toppen av havet, ned til bunnen av havet, i og med at de vandrer opp og ned. Så de har en viktig rolle i økosystemet, ja. Og forskerne, de spiller en viktig rolle med sine kvoteråd. Et kvoteråd er en anbefaling på hvor mye en kan fiske bærekraftig fra år til år. Det er jo utrolig viktig, for ellers er jo det fritt fram. Og det har man jo sett tidligere. Er det fritt fram, så fisker vi ned disse bestandene. Det gjelder jo ikke bare reker. Så det er utrolig viktig å ha denne begrensningen på uttaket. Og der ligger noe av drivkraften for Gullborg som forsker. Det vi finner ut av, det har betydning for mange. Og det er noe som har interesse for mange. Jeg tok jo doktorgrad på jordbunnsmidd på Svalbard. Og det var jo veldig interessant, men det var ingen som bryr seg om det. I hvert fall bare andre nerder. Mens når man jobber med noe som alle har et forhold til reke, så da er det gøy å jobbe med det. Det fiskerne bryr seg om det, folk bryr seg om det, media bryr seg om det. Så det har noe, ja, det gjelder vel egentlig mange også å jobbe på Havforskningsinstituttet. Det er en sånn samfunnsrelevant jobb, og det er inspirerende i seg selv, tenker jeg.
Havpodden en podcast fra Havforskningsinstituttet. Jeg heter Stine Hommedal og jobber her. Teknisk produksjon og lyddesign var det Febril Film som stod for. Og du hører snart igjen.